Skal jeg fullstendig ommøblere i klassen? Nå skal vi ha stolen opp til bordet. Ja, kanskje vi forstår det. Jeg vet om jeg har det mye. Nei, det er bra tatt at vi har bordet stående opp med veggen. Vi kan ha flyttet ut i plassen her. Ja, vi trenger ikke å gjøre opp en dag. Nei, vi kan vente opp. Det er noe av det må da. Vi ser at familiedelen er i orden. Dette blir en fin påske. Jeg feider ut. Og se det fantastiske tinget vi har. Hva sier du? Ja. Mer smør på her hvis vi hadde nådd smør på alt. Nei, jeg trenger ikke mer smør. Nei, nei. Det er jo ikke skatt som er. Oi! Oi! Smaker litt. Nei, jeg kan ikke smake på disse. Mamma, vil du? Vi får det. Nei, han var forsiktig med gaffelen på. Mamma, det er det som er farlig. Han er snus. Vent, du har masse i munnen. Vær forsiktig. Mamma? Masse i munnen her. Så har du ta oss og ha litt for kjøpten. Når vi spiser frokost, så er det ikke noe filmtøve.